Jeg har faktisk vært her 3 ganger før, og et lite utvalg fra menighetsrådet har vanket hos meg i klosteret, i hvert fall 1 gang i året, med Toril prest, og blant annet med Lasse. Og hvor vi har tatt opp en del tema. Vi har snakket veldig mye om Fader vår, om oversettelsen av Fader vår, og det er meget interessant. Fordi i år så feirer vi 3 jubileer i den katolske kirke. Det ene er 800-årsjubileet for grunnleggelsen av vår orden, Dominikanerordenen. Det andre er jubileet for den lutherske reform, faktisk. 500 år siden Martin Luther slo opp disse tesene i Wittenberg, og som utløste så mye bråk i kirken. Men når alt kommer til alt, så har det kommet veldig mye godt ut av det. Og den reformen skal feires blant annet her i Norden, i domkirken i Lund, 31. oktober, som er selveste merkedagen. Og da kommer pave Frans til Lund. Kan dere tenke dere det? At den katolske paven kommer for å feire Luther-jubileet? Det er helt hårreisende, overraskende. Og utrolig hyggelig. Det viser hvor langt vi er kommet i dialogen om kristen enhet. Og når jeg samtidig så har vi da, siden Lasse og jeg har vært så mye opptatt av Fader vår, hvilket vi alle er, og blant annet dette avsnittet om at vi ikke skal ledes ut i fristelse, eller og så videre, sier ikke mer om det her. Men det som er faktum er at Martin Luther har skrevet en salme som er en kommentar til Fader vår. Og samtidig har Teresa av Avila, den store reformatoren av Karmelittordenen, som levde samtidig på 1500-tallet, skrevet en hel bok som kommentar til Fader vår. Som veien til Gud. Og hun kaller boken Fullkommenhetens vei. Fader vår, du som er i himmelen, helliget være ditt navn. Komme ditt rike. Skje din vilje, som i himmelen så og på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød, og forlat oss vår skyld, som vi å forlate våre skyldnere, og led oss ikke ut i fristelse, eller inn i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Det er vårt kristne liv i et nøtteskal, og derfor er vi samlet her. Jeg har bedt om å snakke om hva det vil si å være en ånde. Og da kan jeg jo gå tilbake til Oslo katedralskole i 1957. Da ble jeg opptatt i den katolske kirke. Med hjelp av min religionslærer på Katta. Og alle syntes dette var så merkelig. Hvordan kunne jeg finne på å bli katolikk? Og da jeg begynte å tenke på å gå i kloster, hvordan kunne jeg finne på det? Ødelegge livet mitt. Gi avkall på karrieren min. Forlate Norge, forlate familien. Ja, hvordan kunne jeg det? Og i dag har faktisk pipa en helt annen lyd. For jeg var så heldig å få lov til å være med på et jubileum på katedralskolen. Det var 50-årsjubileet for artianere. Og da skulle hver klasse på mitt nivå, eller vårt nivå, presentere hvem som var så vellykket i klassen. Og der var det direktører for både en og den andre. Og så kommer engelsklinjen og sier, ja, men vi har en nonne, vi. Det har ikke dere. Og da, det er veldig rart, men ting snur seg. Tiden går, og alt forandrer seg. Og nå lever vi i en tid hvor vi, katolikker og protestanter, sammen står foran store utfordringer i verden. Ikke sant? Ikke bare religiøst, men politisk, og med krig, med terror. Folk er livredde for det som skjer. Og hvor vender de seg da? Til kirken. Og da skal vi huske på at vi er en universell kirke. Jeg tror på én universell kirke. Og når da paven faktisk markerer Luther-jubileet med å komme til Skandinavia, så er det tegnet på at han strekker ut en hånd. For det første å be om tilgivelse for kirkens splittelse. At den katolske kirke ikke var i stand til å høre på Luther og ta det han sa alvorlig.
at dette ble innblandet i politiske situasjoner i Europa på den tiden. Og så ønsker han at vi sammen skal arbeide for en bedre verden. At kirken i fellesskap skal være en kraftkilde. Og da vil jeg samtidig benytte anledningen også til å takke den norske kirke for den omsorg som dere gir den katolske kirke for tiden. Fordi vi er ute i hardt vær, som dere har sett, med både ytre og indre konflikter. Det er en stor byrde, og det er veldig ydmykende egentlig at dette skulle skje. Men hvem er det som ringer og spør hvordan vi har det? Hvem er det som slår en ring rundt oss? Det er dere, medlemmer av den norske kirke. Og jeg har så mye respekt for den norske kirkes tradisjon, og så mye kjærlighet til den, at jeg anser ikke meg selv eller den katolske kirke som noe fremmedelement i denne sammenhengen. Men tilbake til klosterlivet. Jeg sa at kirken skulle være en kraftkilde. Jesus døde for oss, oppstod fra de døde, og for opp til himmelen og sitter ved Faderens høyre hånd. Men hva med de som var igjen på jorden? De som så ham fare opp til himmelen, og de ville gjerne være der hvor han var. Men kirken har en oppgave på jorden fremdeles. Hadde det da, har det fremdeles. Og vi er faktisk i en lignende situasjon som de kristne var den gangen, for 2000 år siden. En minoritet, en gruppe som faktisk blir forfulgt. Vi er kommet inn i en periode hvor kristne og kirken faktisk opplever en slags forfølgelse. Og det man da trenger er en kraftkilde av bønn. Så det som skjedde med de første kristne var at de samlet seg i tempelet, står det i apostelgjerningene. Og de sang salmene, og de ba sammen. Og så oppstod klostertanken, nemlig at enkelte menn og kvinner ble så grepet av personen Jesus. Tenk å ha møtt Jesus personlig. Det var noe jeg alltid drømte om som barn. Vi får ikke se ham før vi er på den andre siden, ansikt til ansikt. Men han har en sånn utstråling av guddommelig og åndelig kraft. Slik at ikke bare Paulus falt av hesten og omvendte seg der og da, men svært mange omvendte seg og bestemte seg for å følge ham. Og for å følge ham så forlot de alt. Han krevde at de skulle forlate alt. Fiskegarn, familie, alt for å følge ham. Fordi han visste at han skulle gå korsets vei, og at de som fulgte ham også skulle komme til å gå korsets vei. Salige er de som blir forfulgt for min skyld, ikke sant? Disse klostrene ble sterke fellesskap, menn, mannskloster og kvinneklostre, først i Palestina, men også deretter i Egypt, ikke minst langs Nilen. Og så spredte det seg nordover på 200-tallet og vestover. Kom til Norge allerede på 800-tallet, før Olav den hellige kristnet Norge. Norge var spredt med forskjellige kristne kolonier, men Norge var fremdeles regnet som et hedensk land med den norrøne religion. Så kommer Olav den hellige og samler kirken, altså landet var samlet allerede, det vet vi, men av Harald Borfagre. Men Olav kristnet vårt land. Og da det hvetekornet falt i jorden og han døde for troens skyld, så ble Norge et kristent land. Og klosterlivet kom da, det kom allerede på 800-tallet, på Olav Tryggvasons tid. Det var et benediktinerkloster på Munkholmen i Trondheimsfjorden. Det var Selje kloster utenfor Ålesund, som dere sikkert har hørt om. Og så kom trappistene, altså sistensierne, til Lyse kloster, til Hovedøy kloster og til Tautra kloster. Og så kom dominikanerne og fransiskanerne til Norge. Allerede i 1237 hadde vi dominikanermunker her i Norge. Og deres oppgave var å forkynne Guds ord og kristne dette landet, også moralsk, og å be, ikke minst å be. Og klosteret
nonneklostrene som munkeklostrene har alltid konsentrert seg om et liv i bønn. Et liv som holder fast på troen i en tid hvor troen ofte veldig fort rakner, eller blir truet, eller folk mister motet, mister håpet. Og man kan også si at dette livet da, som er basert på tilbaketrekning fra det som er urolig i samfunnet, men som konsentrerer seg om å lese skriften, utdype Bibelen, utdype troen, leve i uopphørlig bønn, i stillhet, og møtes flere ganger om dagen i tidebønner, synge Davidssalmer, synge alle de flotte salmeskattene våre, fra vår lutherske tradisjon også, og ha bønnelitanier hvor vi tar opp alle de intensjonene som kommer inn til oss via e-post i dag, eller brev, eller telefon, eller jungeltelegrafen. Og vi samler alle de intensjonene og ber hver eneste dag for mennesker i nød. Mennesker som er syke, mennesker som søker en mening med livet, mennesker som er fortvilet, mennesker som ligger for døden. Alt dette er noe vi er kalt til å ta inn i vårt fellesskap for å bringe det til Gud og be Gud om hjelp, trøst, fred, nærvær, kanskje helbredelse hvis det er det han vil. Men i hvert fall at menneskene skal finne fred i troen på Gud og håpet på et evig liv. Og det er det som er det vanskeligste kanskje når vi begynner å bli eldre. Jeg begynner også å ha en høy alder. Og det å se i ansiktet at årene blir færre, at tiden blir knappere, og at vi skal forberede oss til et evig liv, det er noe som mange er så redde for. Vi som er i kloster, vi valgte det allerede i utgangspunktet. Da jeg gikk i kloster, 20 år gammel, trakk meg tilbake og levde et liv i bønn med mine medsøstre, og har gjort det i 55 år per i dag. 1. mars er det 55 år siden jeg gikk i kloster, 1961. Og jeg har alltid tenkt at det var et gudsbevis at jeg fremdeles er her, for det var ingen selvfølge det. Og jeg tenker, jeg har en skolevenninne her, som har kjent meg, vi har gått sammen på folkeskolen. Så hun vet mer om meg enn de fleste, hva det innebærer, og ikke bare å gå i kloster, men å bli i kloster. Og å velge å dø i kloster. Hvorfor? Fordi vi tror virkelig på Gud. Vi tror på et evig liv. Og vi tror på oppstandelsen fra de døde, for oss alle. Og derfor så ønsker vi å leve der, i kirkens midte, i verdens midte, som et kraftsentrum, hvor det er en kilde med nåde og hellig liv som renner ut fra dybden, fra den hellige ånd selv. Det høres ut som store ord, men det er et faktum. Det å leve i bønn betyr at man lever i hengivelse. Prioriteringene blir annerledes. Vi må arbeide for livets opphold, selvfølgelig. Men vi må alltid prioritere bønnetidene. Så dagen vår er strukturert på en slik måte at vi starter dagen med en halv times meditasjon. Står opp 5:30, de fleste av oss. Mediterer fra 6:00. Har den første gudstjenesten 7:15, og så 7:30 synger vi morgensang. Fra 8:00 spiser vi frokost til 8:30 i stillhet. Vi tilbringer dagen i stillhet for at Guds ord skal synke, for at Guds ord skal bære frukt i våre hjerter og oss imellom. Og så arbeider vi da 4 timer på formiddagen, og vi har mye å gjøre. Vi jobber som maur egentlig. Det går i ett. Så har vi en ny gudstjeneste 1:15. Etterfulgt av middag til høytlesning. Vi snakker ikke ved bordet, vi tar imot Guds ord, også der, og annen lesning. Etter middagen vasker vi opp i fellesskap, så har vi en halv times avslappningskaffestund uten kaffe. Vi kaller det for rekreasjon, men det er et ord som er fremmedartet. Så
På festdager tar vi en kopp kaffe, men på vanlige dager gjør vi ikke det. Men vi sitter i hvert fall og prater, og deler nyheter og forteller om ting vi har hørt om. Tar opp et tema, hva det måtte være å være sammen. Fra 3 til 4 har vi en stille time, det vil si vi kan hvile eller gå tur, men vi skal ikke snakke sammen. Og regel nummer 1 er at vi skal ikke forstyrre noen. Fra 4 til 5 studerer vi teologi. Vi holder troen levende ved å utdype Guds ord som vi drøvtygger. Og det skal vi gjøre hver dag. Og så fra 5 til 5:15 har vi tilbedelse. Og fra 6 har vi høymesse med nadvær, etterfulgt av aftensang. 1 time hvor vi spiser aftens i stillhet og eller ser på Dagsrevyen for å følge med og lese aviser. Så har vi kveldsbønn 8:15. Den har vi på latin, og før kveldsbønnen møtes vi i møtesalen foran for å lese fra klosterregelen og for å be om unnskyldning, tilgivelse, for de ganger vi har tråkket en av de andre på føttene, for det gjør vi jo nødvendigvis. Så avslutter vi dagen 9:30. De fleste, noen sitter lenger, blant annet jeg. Men vi avslutter offisielt dagen 9:30. Så vi har en dag som er veldig strukturert, og alle dager er like. På søndager har vi enda mer å gjøre. Men på mandager har vi det vi kaller en ørkendag, det vil si vi har en dag hvor vi har færre felles tidebønner, men hvor vi kan bruke dagen til personlig arbeid, eller meditasjon, studier, brevskrivning. Så har vi selvfølgelig moderne hjelpemidler som PC. Takk. Vi har elektroniske midler, som jeg ikke er så flink til, for eksempel. Men hvor vi har en e-mail, mulighet til å sende brev og ta imot brev, så vi har kontakt med omverdenen. Og som medlemmer av Dominikanerordenen, så stenger vi oss ikke ute. Men vi lever dette bønnelivet midt i livet. Vi bor midt i Drabantbyen, midt i Groruddalen, midt i industristøket mellom Bjerke Travbane og Linderud senter. Så der er det masse liv, og likevel så er det en stille oase midt i byens industrielle hjerte. Så det er veldig interessant å tenke at vi kan ha et lite grønt paradis på 13 mål med masse frukttrær og bærbusk. Midt i asfalten. Og vi hører ikke en lyd, hverken fra Trondheimsveien eller fra Østerakerveien. Så vi har vært på Lunden nå i 65 år. Det skal vi feire 4. juni med en åpen dag. Så da er alle dere velkommen til å komme fra 10 om formiddagen til etter vesper om ettermiddagen. Og til å besøke hele denne skjønne eiendommen og klosterbygningen. Vi skal gjøre det i anledning av jubileet, for vi har så mye å takke for. Vi har så utrolig mange gode naboer som vi har godt forhold til, og masse gode venner rundt omkring i byen og utenom, at vi vil gjerne dele litt av det paradiset vi har, som passer veldig godt med den grønne linjen for øvrig. I klostertradisjonen. Vi lever altså et liv i stillhet, men vi lever også et liv i fellesskap. Det vil si at vi avlegger løftet om ikke å eie noe personlig, om ikke å leve gift eller i samboerskap eller i et seksuelt forhold, altså sølibat. Ikke få barn, og også å leve i lydighet til en regel under en priorinne. Dette virker veldig strengt og veldig hemmende, men det er befriende. Fordi det befrir oss fra ting som binder oss. Vi er forpliktet overfor Gud, overfor kirken, overfor samfunnet, til alt det de fleste samfunnsborgere er. Men vi har våre hjerter og våre sjeler fri for Gud. I
tradisjonen så kalte man nonne for Kristi brud. Det er litt det er sånn man ikke liker i talemåten i våre dager. Men man kan trekke en sammenlignende tråd. En kvinne eller en mann som vier seg helt til Gud, uten sidesprang og uten andre inntekter som gjør at man kan ha et privat liv, det har man ikke. Ingen av oss eier noe. Vi eier våre sko, våre briller og vårt, ikke engang armbåndsure. Skoene og brillene, ja, for det kan ingen andre bruke. Alt annet er felles. Så ingen kan si at dette er mitt. Det er vårt. Og vi er forpliktet til å leve i enkelhet. Altså, vi har en stor bygning, det må vi nesten ha. Fordi vi er 10 kvinner og en prest som lever der et helt liv. Vi må kunne bevege oss litt. Og hver søster har egen celle, altså eget enerom betyr jo celle da. Og felles spisesal, felles avisrom, felles dagligstue, uten sofa, uten dype soler. Det skal ikke være et utpreget bekvemt liv. Men det er veldig frigjørende. Utrolig frigjørende fordi det lager en stringens i det åndelige livet. Som Paulus sier, vi skal være soldater. Vi skal kjempe troens gode strid og gripe det evige liv. Og da bruker vi de midlene som skal til for å kunne klare det. Det er Gud som klarer det, det er ikke vi engang. Og så sier folk, ja, men dette må jo være et forferdelig kjedelig liv, eller et vanskelig liv. Eller... Men det er faktisk ikke det. Det er et veldig godt liv. Og jeg skal da fortelle dere en liten episode, for vi har også ferie om sommeren. Da får vi to eller tre uker ferie, hvor søstrene kan besøke sine familier. Vi er 10 nonner fra 6 forskjellige land. Og vi pleier å sørge for at søstrene besøker sine foreldre, i hvert fall, hvert år. Og hvis de ikke har foreldre, besøker sine søsken i hvert fall hvert tredje år. I hvert fall de som lever langt borte. Vietnam, for eksempel. Men i de feriedagene så velger vi hvordan vi vil ha det. Og vitsen er at man skal kunne få tid til å meditere mer i ro. Vacare Deo, som det heter på latin. Vacare, som har gitt utgangspunktet til ordet vacans, som er ferie. Ferie for Gud. Ferie med innhold, men også til å hvile, slappe av. Kanskje dra ut i fjorden og ta en dukkert, for den saks skyld. Sykle litt. Få litt mosjon, litt bevegelse. Og være sammen på en annen måte, og det er også veldig hyggelig og veldig frigjørende. Så vi lever som normale kvinner på den måten. Og skal ta vare på helsen, og også på hverandre. Fordi livet i fellesskap er et veldig krevende liv. Dere som er gift og har barn, dere vet hva det vil si å ha et familieliv rundt et kjøkkenbord, eller et spisebord. Og diskusjoner og spørsmål, av og til gnissning og så videre. Vi som lever i kloster, vi har også gnissninger, vi er veldig forskjellige. Når vi er på ett lukket område, 10 nonner fra 6 forskjellige land, hvor de fleste snakker gebrokkent norsk, og skal legge oss i fred med hverandre, så krever det dialog. Vi må komme sammen hver kveld, 10 minutter, og en gang i uken, 1,5 timer, for å snakke om hvilke spørsmål vi har, hvilke problemer vi har, hva vi trenger å løse, og det skal vi gjøre sammen. Og det å komme frem til respekt for hverandre, enda så forskjellige vi er, skape fred, skape ikke minst forsoning og tilgivelse hvis det har vært noe vondt. Og det er vårt arbeid faktisk. Når man arbeider ute i verden for å skape fred, så ser vi jo hvor vanskelig det er. Men det krever at vi lytter til hverandre. At vi lytter med hjertet. At vi virkelig hører hvem den andre er. Hører hva den andre egentlig lever innerst inne. Og slite med, være oppmerksomme på hverandre, hjelpe hverandre.
Det er en daglig utfordring. Fordi vi har også av og til personer som vi ikke liker. Vi er ikke der fordi vi liker hverandre. Vi er der fordi Gud har kalt oss til å leve sammen og til å arbeide med relasjonene. Og vi har ikke alltid klart det uten hjelp utenfra av en psykolog eller en prest eller en nonne fra et annet kloster. Det kan komme blokkeringer, som regel ikke mellom alle, men i hvert fall mellom en eller to eller tre personer. Og de blokkeringene, de må vi komme ut av. Ellers så kan vi ikke leve videre, og så kan vi ikke flykte. For vi har avlagt løfter om å leve der for alltid. Etter 7 års prøvetid så avlegger vi evige løfter, da blir vi der. Og så kommer det kriseperioder, ikke sant? 40-årskrisen og så videre. Og vi må gjennom det, og vi blir der. Og det er mulig, faktisk. Det er mulig. Jeg fikk et brev forleden fra en venn av meg som er prest i Paris. Og hans nevø hadde skrevet at han ville nå forlate kone og barn fordi han hadde møtt en kollega som var så besnærende. At han kunne ikke leve uten henne, og han ville gå fra familien sin. Og denne presten skrev til meg og sa, hva tenker du om det? Så tenkte jeg og sa at jeg synes det er helt urealistisk. Man vet hva man har, men man vet ikke hva man får. Og det å gå gjennom vanskeligheter, det er en kunst i våre dager. Det er så fort gjort bare å løpe vekk. Ikke sant? Bare stikke av eller flytte ut. Eller. Det er så mange tilfeller som er oppe i den situasjonen. Vi som er i kloster, vi er der fordi vi er kalt av Gud. For vi ville ikke kunne det hvis vi valgte det selv. Men vi er kalt av Gud til å leve den utfordringen som det er å leve i tro et helt liv. Fordi troen er ikke viten. Troen er et levende håp. Men vi vet jo ingenting, vitenskapelig. Jeg har en venn som er professor i fysikk på universitetet, og han sier vitenskapen kan ikke bevise at Gud ikke eksisterer, men vi kan heller ikke bevise at han eksisterer. Ergo er jo åpen for begge deler, ikke sant? Men det å engasjere seg for eller imot noe, det er en risiko. Og den risikoen, den må man ta. Og når man har tatt den, så får man 100-fold igjen. Det er det som er vitsen, og derfor er jeg så glad for at jeg har vært i kloster i 55 år og ikke i 1 år. Hadde jeg vært der i 1 år, så hadde jeg ikke kunnet stå her. Da hadde jeg bare kunnet lese ut av bøker hva jeg skulle si. Men jeg har vært der i 55 år. Og jeg tenker, det er en sånn gave fra Gud. Og da er Gud virkelig. For hvis Gud ikke var virkelig, så ville ikke i hvert fall jeg stå her. Jeg ble invitert til Skaugum i fjor. Og intervjuet av kronprinsessen om om Guds eksistens. Hvordan kan du vite at Gud eksisterer? Og der satt i salen 70 ledere i arbeidslivet, i forskjellige bedrifter, i høye stillinger, av alle religioner. Og da kunne jeg bare si at jo, jeg tror at Gud eksisterer. Og jeg er til og med sikker på det. For hvis han ikke eksisterte, så ville jeg ikke sitte her. Klosterlivet er ingen flukt. Det er et engasjement. Og man kan ikke engasjere seg på livstid hvis ikke dette er en virkelighet. Hvis det er en illusjon, eller en flukt, eller en drøm, eller hva det måtte være. En forstillelse. Det er et sted hvor man kun kan gå i dybden for å lytte til den indre kilden og for å skjerpe lengselen etter en dag å se Gud. Og så kanskje ved bare den rene faktum at man er der og eksisterer der, kan gi en liten dråpe håp til andre mennesker som ikke tror. Det er kanskje, det kommer i annen rekke, for det er ikke derfor vi er der. Men kanskje avkastningen blir det at
så er det altså mulig å tro på Gud, og så er det altså et liv etter døden. For 30 år siden, vi har alltid tatt imot masse mennesker, ikke minst skoleklasser, busslaster med ungdom, som skulle komme til klosteret som en del av pensum. Hva er klosterlivet? Hva er det for et rart fenomen? Og det er alltid litt kinkig å svare på, ikke sant? Så kommer 17-18-åringene der, og så sier de, Nonne, hvordan kan du leve uten sex? Eller hvordan kunne du gi avkall på en karriere? Eller er det ikke kjedelig å be? Eller tror du virkelig på Gud? Alt dette. Og jeg ble så lurt lei de spørsmålene. Altså, å svare på de oppad og oppad i årevis. Så plutselig så skjedde det en forandring. Nå spør de. Annerledes. Jeg fikk 2 busser fra idrettshøyskolen på Elverum. 60 svære slamper av noen gutter med sykkelhjelmer og joggesko og det. Og jeg tenkte, å hjelp, hvordan skal jeg fronte disse her? Og så begynte jeg med å skryte av at min far hoppet i Holmenkollen i sin tid. Men det imponerte dem overhodet ikke. De sa ikke det vi ville høre. Det var, for meg var det bare en åpning til å møte dem, ikke sant? Der de var. Ja, hva er det dere gjør her, sa jeg. Hvorfor er ikke dere borte på Frisja? På teknisk museum, er ikke det mye mer interessant for dere? Så reiser en av guttene seg, han som så verst ut. Og så sier han, du, sa han, vi vil vite hva som er meningen med livet, om Gud eksisterer, og om det finnes et liv etter dette. 60 gutter i 18-årsalderen. Jeg ble så imponert, og vi tilbrakte 2 timer sammen. Jeg kommer aldri til å glemme det. Fordi det de unge er ute etter i dag, det er de eksistensielle spørsmålene. Og da går det på liv og på død for dem. Og hvorfor velger de ekstreme livssituasjoner som å bli narkomane, eller å slå seg sammen med IS? Gjøre de helt ekstreme tingene, for det er faktisk det de har behov for. Og det å gå i kloster, det er faktisk ganske ekstremt. Men det er dråpevis. Og det varer et helt liv, og det er hele forskjellen. Det varer ikke 1 år eller 2 år. Det varer så lenge du lever. Og det er det som er det flotte. Jeg beklager at jeg har harket av oss. En gang vi hadde ferie, så var vi 6 stykker som ble invitert til å besøke min familie, som var på ferie ute i Oslofjorden, på en øy. Og da måtte kunne jo ikke dra i nonnedrakter. Liksom, man gjør ikke det. Man dukker ikke opp på en badestrand i full mundur. Så vi fant frem noen gamle klær som vi hadde på loftet. Og vi så jo egentlig ikke ut da. Så kom vi ut i en ferge, og der satt en meget fin dame fra vestkanten. Med caps og golfkøll og... Og jeg tenkte, å hjelp, hun må jo tro at vi kommer rett ut av en institusjon. Men det gjorde vi jo også. Og så, da vi kom et stykke ut på Oslofjord, så sier jeg til henne, du, jeg kunne ikke la være. Du skjønner vel at vi er nonner, sa jeg. Liksom for å unnskylde antrekket. Og så sier hun, ja, det har jeg forstått med en gang. Ja, det er vel antrekket du har sett, sa jeg. Nei, sa hun. Jeg har ikke lagt merke til hva dere hadde på dere. En av søstrene hadde sydd om et kjøkkengardin til skjørt. Og vi hadde litt sånn, ja, plukket litt herfra og derfra. Og så sier hun, det som slår meg er måten dere snakker med hverandre på. Og det var vi helt uoppmerksomme på. Vi snakker gebrokket norsk. Det er noe en ting. Nei, det var ikke det. Det var selve måten vi snakket med hverandre på, og det hadde foregått en halv time. Så sa jeg, hva mener du med det, egentlig? Så sa hun, men dere krangler jo ikke. Og dere baksnakker jo ikke noen. Og dere har jo bare positive, interessante ting å snakke om, hun hadde hørt på oss. Og det var ikke vi bevisst på i det hele tatt. Og da tenkte jeg på det at
Vi hadde lært i utgangspunktet i klosterlivet at man skal aldri si noe negativt om noen, ei heller baksnakke noen, ei heller krangle. Alt dette står i vår regel, ikke sant? Og den hellige Augustin, som opprettet sitt første kloster på 300-tallet, da sto det faktisk over spisesalen, som de kalte refektorium, inn hit kommer ingen som har sagt et stygt ord om en annen. For hvis du ikke har levet nestekjærligheten i praksis, så skal du heller ikke ha mat. Og det tror jeg sitter veldig fast. Og derfor så møtes vi en gang om kvelden for å be om tilgivelse. Vi skal ikke la solen gå ned over vår vrede. Vi skal helst ikke være vrede heller. Men avslutte dagen i kapellet, i kirken. Og på den måten, ved å skape slike kraftsentra, kan man kanskje uten å si stort, være en slags inspirasjon for mennesker som lever i veldig vanskelige situasjoner utenfor. Nå har jeg snakket i 3 kvarter, og det var avtalen. Var det ikke? Jeg pleier nemlig aldri å ha manuskript, for jeg liker ikke å snakke til folk. Nei, men det er jo hyggelig å høre. Jeg snakker helst med folk. I form av samtale. Jeg har aldri trodd at jeg hadde noe å belære noen med. Men like mye å motta som å gi. Så hvis dere har spørsmål eller reaksjoner eller et eller annet, nå kjenner jeg dere godt, føler jeg. For det er 4. gang jeg er her. Jeg var her blant annet på en konsert som ble organisert av Gjølse begravelsesbyrå med Anita Skorgan, og som sang på 1. november om livet etter døden. Og det var interessant. Det var en veldig god kveld, og jeg har vært her på andre gode kvelder. Så det er godt å være her. Og jeg tror ikke klosterlivet er fremmed for dere. Det er et kristent liv som blir tatt på alvor. Og dere vet, de første kristne skriftene, jeg tenker ikke da på Bibelen, det Nye Testamentet, jeg tenker på Didaké for eksempel, så sier hedningene, eller romerne var det den gangen, hva er det som er så spesielt med de kristne? Hvorfor blir de forfulgt egentlig? Jo, fordi de tilba Jesus Kristus og ikke keiseren selvfølgelig. Men, hva skal jeg si? Den religiøse fanatisme eksisterer jo fremdeles. Og det er folk, for eksempel vi har søstre og brødre i Irak, som blir forfulgt for sin trosskyld. Minoritetskirkene i Østeuropa, for eksempel. Alle de kristendomsforfølgelser som har vært opp gjennom århundrene, og som fremdeles er, men som vi er spart for, foreløpig. Så vi må holde troen levende. Ja. Ingen spørsmål? Ja? Du startet med å fortelle hvordan dagen var i klosteret. Ja. Og det jeg lurer på, det er, hva lever dere av? Hva lever dere av? Hva vi lever av? Ja, det er et godt spørsmål. Dere må jo ikke kjøpe noe etter hvert dere. Vi lever, altså, det er noe veldig interessant med vårt kloster, og det er litt sånn, det er interessant kulturhistorie bak også. Vi skal leve av av det arbeidet vi gjør. Men det klarer vi selvfølgelig ikke. Fordi samfunnet har forandret seg så veldig, at vi kan ikke være selvforsynt som vi var før, for 100 år siden, med bondegård og kuer og kjenne smør og alt dette. I dag må vi også kjøpe inn mat. Men vi har masse frukt, så vi er selvforsynt 2/3 av året. Og bær, og så videre. Vi gjør det meste av arbeidet selv. Vi har noen frivillige som hjelper oss. Så vi har ikke så mange ansatte som skal ha lønn med arbeidsgiveravgift. Så vi lever såpass sobert at vi har minst mulig utgifter, la det si sånn da. Vi lever veldig enkelt. Nøkternt. Jeg vil ikke bruke ordet fattig, for det er vi ikke. Vi har en kapital som vi har plassert i
obligasjoner, men som selvfølgelig i år har gått, jeg har ikke kommet noe overskudd på det altså. Heller litt i underkant. Men vi får en del almisser og gaver av venner og bekjente som søker klosteret. Og vi er flinke til å spare og flinke til å handle med fornuft. Og lite forbruk, dette her syr vi selv. Og lite luksus. Så som min gamle mor pleide å si, penger spart er penger tjent. Men det er klart at det er en prekær situasjon, og hvor lenge man kan holde på sånn, vet man ikke i dagens samfunn. Men vi gjør en del tjenester for folk, og en søster maler ikoner for eksempel. Vi har drevet med trykkeri, vi har drevet med bokbinding. Det måtte vi gi opp. Vi driver med oversettelsesarbeid, skriver litt. Og alt i alt så har vi klart oss. Vi har nettopp hatt årsregnskap. Og vi klarte det. Vi holder oss i vater. Det er Guds forsyn som sørger for oss. Men krenene? Hva da? Krenene? Ja, jeg har med meg. Jeg skal vise dere. Vi har et lite kremverksted. Og så lager vi levepomade, og det er veldig populært. Og vet dere hva vi gjør? Og det er noe helt nytt. Vi har alliert oss med sjefen på Linderud senter. Så hvert år før jul så står vi på Linderud senteret. Med blomsterbutikken bak oss, og det er så vakkert, alle de røde julestjernene. Foran der står nonnene med selvlagde lys og julekrybber og julekort og rosengrasser og alt det vi har å lage. Og det er helt utrolig. Og vi selger lodd, og det er jo kjempegøy. Og folk synes det er så morsomt at vi er der, så de handler simpelthen for å støtte formålet, tror jeg. Bortsett fra at den kremen er veldig god, altså. Det har jeg med meg ett eksemplar. Den kan bestilles hos oss. Veldig fin for huden og basert på naturprodukter. Jo da, vi har, og den kremen, den gir meget god avkastning. Vi selger mye av den. I katolsk bokhandel, i private apotek, den er godkjent offentlig. Så vi står i Brønnøysund, og vi snyter ikke på skatten altså. Vi smugler ikke inn skrittestoler og sånt. Samt det stod det var blitt gjort i Stavanger, blant annet, ikke sant? Et av problemene med den katolske kirke er at det er så mange innvandrere som kanskje ikke kjenner nok til norske lover. Men nå rydder vi opp i det, heldigvis. Og det var på tide. Men vi passer på å holde loven nøye. Så våre kremer er helt i orden, og de blir sjekket. De er helt naturlige uten tilsetningsstoff. Så de må sjekkes for å være sikker på at de er helt bakteriefri, og alt det foregår ordentlig. Men det er et under at vi klarer oss, egentlig. Det er jo det. Så faktum er at vi har mindre og mindre utgifter for hvert år som går. Når det gjelder mat og klær, bil har vi, et par biler som vi bruker til handling. Ja, vi har lite personlige utgifter. Ingen søster har lommepenger, for eksempel. Men vi er jo ikke heller ute så mye. Og trenger vi penger, så får vi det. Da spør vi om det. Men det er en stor frihet. Og på slutten av året så har vi en del venner som da har sendt oss en pengegave. Og det hjelper kolossalt. Vi lever der også av forsynet, og det skal man ikke misbruke, man skal ikke ta det for gitt, altså. Og klosterets fremtid som institusjon er heller ikke gitt i de vanskelige økonomiske tider vi går i møte. Hvor alt blir dyrere, og hvor inntektene blir lavere. Men vi har en del sånne hendelser som viser at Gud er med oss. Og det er ikke overtro, man kunne tro at det var overtro, men det er en praktisk ting. For eksempel ett år, jeg skal bare ta to eksempler. Ett år så kommer økonomen til meg og sier du, det har skjedd en del ting i huset, varmtvannsbeholderen hadde gått, og det var lekkasje i rør, og det var en masse som hadde gått i stykker og måtte repareres fort. Hun sa jeg må ut med en stor regning og jeg har ikke penger, cash, hva gjør jeg? Tja, sa jeg, hva gjør vi nå? Vi har jo plassert penger, men de kan man jo ikke ta ut uten videre. Og så tar man av kapitalen, så går rentene ned, og det er en ond sirkel. Så det må man unngå. Og vi har ikke lån, vi har aldri tatt opp et lån.
Vi skylder ingen 5 øre, heldigvis. Så sa jeg, vi la oss sove på dette, sa jeg. Kanskje den hellige Josef har et godt råd. Neste morgen så ringer det på døren tidlig på morgenen, og der ute sto det en mann på trappen. Med en plastpose, en sånn rimipose. Så sa han, jeg kommer med en gave til dere. Og vi tok imot plastposen, og oppe der lå det 400 000 norske kroner i sedler. Og da sa jeg til økonomen, du vet hva, dette kan vi ikke ta imot, hva er dette for noe? Så vi kontaktet jo folk, ikke sant, advokater og alt. Og det viste seg at det var helt i orden, at vi bare skulle ta imot, og vi fikk betalt alle disse store utgiftene og satt resten i banken. Det var en sånn ting som skjer av og til i livet. Så var det for 2 år siden til jul. Når man nærmer seg slutten av året, så blir økonomen veldig nervøs. Fordi hun er redd for at vi ikke skal komme i havn. Så sa jeg, bekymre deg ikke. Erfaringen har vist at vi blir ivaretatt. Ja, nei, men vi mangler 100 000, sa hun. Å hjelp seg, det er mye penger. Samme dag gikk en telefon. Jeg skal ikke si hvem som ringte. En litt velstående dame. Helt ut av det blå. Hun sa, jeg vil gjerne ha bankkontoen deres, for jeg har bestemt meg for å gi dere en gave. Og så overførte hun 100 000. Det var helt utrolig. Og i fjor så skjedde det samme, og det var helt, enda mer utrolig. Vi manglet 100 000 ved slutten av året. Og så får jeg en mail, og så står det, jeg vil gjerne ha bankkontoen deres, fordi jeg overfører nå noen kroner til dere. Og de noen kroner, det var 100 000. Så jeg sa til min høyre hånd, økonomen, vi slutter å bekymre oss, men vi lever forsiktig. Så i år skjedde ikke det, men vi klarte det likevel, fordi vi hadde levd ekstra forsiktig hele året. Så vi hadde penger spart og penger tjent. Det var min gamle mor pleide å si det. Og det har jeg ofte tenkt på. Og bekymre dere ikke for morgendagen, sier Jesus. Vi har alle så mange grunner til å bekymre oss. Men vi skal ikke det, det bare driver ned, ødelegger. La oss leve åpne for Herren. I Dominikanerordenen, altså Sankt Dominikus var kjent for å være en fornuftig mann. Han levde på 1200-tallet. Jeg har gitt Lasse hans bok. Han grunnla vår orden i 1216. Han fikk tillatelse av paven til det på betingelse av at nonnene hadde fast eiendom. Man ville ikke ta den risikoen at søstrene skulle bo uten inntekter og uten kapital. Så de fikk en fast eiendom av en rik familie eller hva det var. Og mens brødrene skulle tigge, sånn var det på 1200-tallet. Så kirken var imot at nonner ikke skulle ha fast eiendom. For det hadde ikke noe å leve av. Og man kan ikke forlange at folk skal komme og gi mat når man ikke har noe å spise. Og klarissene, fransiskanerinnene, de var så ekstreme at når de ikke hadde mat, så ringte de kirkeklokken, og så kom alle gående med matvarer. Det var middelalderen. Og så er det sånne Fioretti om Frans av Assisi og Sankt Dominikus. Da Frans grunnla sin orden, så grunnla han det på et absolutt fattigdomsprinsipp. Brødrene hadde ingenting. De skulle leve ute med, under himmelen, faktisk. Og det første generalkapitlet i Assisi var det 3000 fransiskaner samlet, unge gutter. Og de svettet nesten ihjel, og de hadde ikke mat, og de hadde ikke noe å drikke. Så kommer Sankt Dominikus forbi. Han pleide å gå. Og han gikk til fots til Roma for å be om tillatelse. Han gjorde ingenting uten pavens tillatelse. Og paven satte grenser, og paven satte utfordringer for ham. Og tillot ham ikke å risikere, man skal heller ikke leke med forsynet. Og så kommer han forbi Assisi, så ser han hele denne mengden med unge brødre, som sitter i stolseken og svetter ihjel, og har ingenting å drikke og spise. Så sier han til Frans av Assisi, dette er en legende, du sa han, dette synes jeg er veldig lite fornuftig. Så sier Frans, du mann av liten tro. Gud skal sørge for at mine brødre får mat og drikke. Og i samme øyeblikk så kom alle kjøpmenn fra Assisi med vogner med grønnsaker og frukt, ikke sant?
Det er en sånn morsom legende om fransiskanerne. Men dominikanerordenen har alltid beholdt denne fornuften at vi skal forsøke å ikke leve på bekostning av andre mennesker. Vi skal klare oss selv. Det er ingen selvfølge at folk skal gi oss noe. Så la oss jobbe. Og pave Pius den 12. sendte ut et skriv i 1958, hvor han forlangte at nonner skal leve av det arbeidet de gjør selv. Og at klostrene skal hjelpe hverandre. Og etter det så har vi gjort det. Så klostrene har opprettet kjeksfabrikker og spagettifabrikker og driv. Vi levde av tomater som vi dyrket i drivhus på Lunden. Vi solgte grønnsaker til alle naboene rundt omkring. Og det klarte, vi klarte oss veldig bra på det, faktisk. Men så var vi jo så heldige da, at vi fikk eiendommen og en grunnkapital fra en veldig rik dame, som gjorde at vi hadde noe å starte på, og dermed så kunne vi bygge på det. Og så begynte vi å veve fillerier for folk, og i det hele tatt gjøre en søster sydde bunader for dukker som ble solgt i souvenirbutikker. En søster sydde einforkler for en butikk i Oslo. Sånne ting har vi gjort. Og det er morsomt. Det er veldig morsomt.